På sidene 115 og 116 finner vi det siste temaet som omhandler prosent i kapittel 4. Vi skal her finne prosenten når to størrelser sammenliknes. Ha gjerne boka oppslått foran deg når temaet og oppgavene blir gjennomgått. Formelen som vi bruker her er det sammenlignes med ganger prosent delt på 100 er lik forskjellen. Ofte er vi interessert i å sammenligne størrelser, for eksempel priser på noe. Og to eksempel her. En butikk kan ha 6,3% lavere pris på en kjole sammenlignet med en annen butikk. Og en kraftleverandør leverer strøm til en pris som er 11,6% høyere enn en annen leverandør leverer for. Av og til så vil vi ikke få oppgitt denne prosenten. Og vi får kun oppgitt prisforskjell, for eksempel. Og da kan det være interessant å finne ut nettopp denne prosenten for å se hvor godt er tilbudet egentlig. Og det er det disse oppgavene her handler om. På side 116 finner du oppgave 487. Og her får vi sammenlignet to priser. En pose potetgull koster 16,90 kroner på Apollo og 19,90 kroner på Weber. Hvor mange prosent dyrere var potetgullet på Weber? Og det første vi skal gjøre her før vi går videre til løsninger, det er å tolke oppgaven. Selv om det ikke er så mye å tolke, så er du nødt til å tenke på en litt spesiell måte her for å finne ut hva det er som er det sammenlignes med. Og spørsmålet er altså hvor mange prosent dyrere var potetgullet på Weber? Og da må du i hodet ditt legge til en setning. Hvor mange prosent dyrere var potetgullet på Weber sammenlignet med potetgullet på Apollo? Altså, hvor mange prosent dyrere var potetgullet på Weber sammenlignet med potetgullet på Apollo? Det sammenlignes med her er altså prisen på Apollo. Når vi vet prisen det sammenlignes med, da kan vi gå videre. Og vi vet at det er to forskjellige måter å løse dette på, og jeg skal vise begge to. Det ene er likningsmetoden, og med likningsmetoden så bruker du den opprinnelige formelen, men bytter ut prosenten med x, for det er jo prosenten vi skal finne, og så setter vi inn de andre opplysningene, det sammenlignes med, og forskjellen. Du har også mulighet til å bruke omgjort formel, og da vil formelen se slik ut. Forskjellen ganger 100 delt på det sammenlignes med er lik prosent. Jeg begynner med å vise likningsmetoden, og det første jeg er nødt til å gjøre, det er å finne forskjellen. Og da setter jeg opp den høyeste prisen minus den laveste prisen. Og det blir 3 kroner. Ha gjerne kalkulatoren med deg dersom du ikke tenker i hodet. Da har jeg alle opplysningene som jeg trenger for å kunne sette inn i denne her likningen. Jeg vet at det sammenlignes med, det er Apollo, for vi skal altså finne ut hvor mange prosent dyrere var potetgullet på Weber enn på Apollo, sammenlignet med Apollo. Så det sammenlignes med her er 16,90 ganger med x delt på 100 er lik 3. Så bruker vi likningsreglene for å løse den, og det første jeg da trenger det er å få 100 vekk fra venstre side, så da må jeg gange med 100 på begge sider. Da kan jeg stryke 100 på venstre side. I neste omgang så vil jeg få vekk 1690 fra venstre side, så da er jeg nødt til å dele med 1690 på begge sider.
kan jeg stryke 1690 på venstre side. Og jeg får x er lik 300 delt på 1690. Og her har vi 17,75, så vi avrunder til 17,8. Vi kan konkludere med at potetgullet er 17,8% dyrere på Weber sammenlignet med Apollo. Det var ligningsmetoden. Så skal vi ta for oss den omgjorte formelen. Og her vet vi jo da forskjellen, den fører vi bare over, men hadde du skulle løse den, så måtte du jo vise hvordan du fant den forskjellen. Forskjellen her er 3 kroner, vi ganger med 100, og vi deler på det sammenlignes med, som fortsatt er Apollo, prisen på Apollo, sitt potetgull. Og da setter vi inn i formelen. Forskjellen er altså 3 ganger med 100, og deler på 1690. Bruker kalkulatoren. 3 ganger 100 delt på 1690. 17,75 avrundet til 17,8. Og vi kan konkludere med at potetgullet også her er 17,8% dyrere enn på Weber sammenlignet med Apollo. Og dobbeltstrekk.